Jeg heter Alvin Vålap, og jeg kommer fra Karasjok, bor tett inntil riksgrensa, Garikasniemi, og Nesset, hvor jeg bor i, det heter Gamheisnjarka. Så grunnen til at Svein er her på besøk, det er jo det at han har fått ferten i at jeg har litt en kunstsamling, og så har jeg litt interesse av noen andre samlinger. Og grunnen, du kan si alt det som har sin opprinnelse eller begynnelse, det med å ta vare på kulturhistoriske ting og andre ting senere i livet. Det har med, kan vise, altså det her er jo en stokk som er hjemmelaget. Vi sporer litt av her. Den er laget av elektrikerrør, for jeg har en fot som er litt kortere, så jeg bruker å få litt sånn hekseskudd av og til. Og er du for eksempel her i bua her og fikser med noe, så plutselig så kan du få hekseskudd, og da er det greit at den ikke er så langt unna. Så derfor henger den her sånn. Men tilbake til, her er det meljen. Det var den og så den goksien her. Det var de der to som gjorde at jeg begynte å ta vare på ting. Jeg var vel 8 år gammel da. Vi hadde bygd oss nytt garasje litt bort til familiegårdsbruket, og fatteren, han skulle ta noe oppryddingen på. For de der gjenstandene, de hadde fulgt med fra det ene uthuset til det andre, i låven, fjøset, og til slutt så havnet de inn i uthuset i garasjen. Og det syntes han det ble så mye rusk og rask. Så det skulle hives. Og jeg var med på å rydde, og så spør jeg hvor de kommer ifra. Ja, denne goksen, det er bestefaren Nils Olsen Vålap som har laget den der. Jeg tenkte, ja, det der skal jeg ta vare på. Ja, men den er ødelagt, det er sprukket på siden der, men det har ikke noe å si. Det er kulturhistorisk viktig, jeg har ikke mye igjen etter bestefar, så det var en viktig detalj, den skulle vi ta vare på. Ja, men du får ikke, altså det er så mye rusk og rask her. Nei, men jeg kan bære det oppe på låven, oppe på det øverste jordet. Der er det ikke så mye, jeg kan henge det opp, der er mange spikere. Ja, du får henge det opp dit. Og sammen med den meljen, den har vi brukt, når vårflommen kom, så brukte jeg og søstrene mine å ro her ute, for det er en innmarka vår på Nesje, den brukte å bli oversvømt av vårflommen. Så brukte vi å sette garn, jeg og fatteren, og så brukte vi få både sik og lake og mye annet. Og så brukte vi å ro sånn med søstrene, og det var en kjært minnes fra barndommen. Så det var de to som var grunnen til at jeg begynte å ta vare på de her tingene. Så det har, hvis du ser videre bort etter veggen her, så vil du se at det er mye som har vært bortgjemt i den tiden, før det var varme garasjer og stabile temperaturer. Mye av det der var lagt bort i verktøykasser av tre, sånn at ikke ting skulle ruste, for at det var bruksgjenstander. Så jeg har tatt vare på de der som jeg synes er viktig. Og der er jo som for eksempel, du har den der saga der, den ble ment som listverksag. Men bestefaren min, han brukte å hadde under beltet, han hadde futteral som han sydd til. Som han brukte også, og når de gjelder oksen, så bruker han sag av hornene på dem. Og her er en postveske som ble brukt i sin tid når melkeoppgjøret kom. Og da var det som oftest det kunne vanke en 25 eller en 50-øring på meg også. For jeg hadde vært flink å lage sånn melkedrikk som melkeerstatningsdrikk til de kalvene. Så det var også en veldig grei ting. Så det er det som liksom av og så har du en del bortetter her, så har du en del av, så det som jeg synes er greit, det er sånn som du sier at det er mye sånn hest- og landbruksting. Det er jo en del av at
Jeg synes det viktig å sette fokus på det med tanke på at vi har jo, samisk er jo en kulturbærer, men jeg mener det at fastboende er også en kulturbærer i vårt nordligste Norge. Sånn at altså selvfølgelig i innlandet så har vi ikke hatt så mye fiske sånn som det ute ved kystfiske. Så har vi en del fangstredskaper der, det synes jeg også er viktig å ta vare på. Det her er for eksempel det her kalles for rihte. Og det er i større format så finner du rihter som kan ta bjørn også. Men da var det brukt, av det her så var det brukt tømmerstokker, og så var det for at når åta var fast i den her, så når det ble dratt dit så utløste mekanismen, og der satt bjørnen fast i saksa. Jeg har en litt artig og litt sånn, ja det er sann historie, men det kan også være sånn litt sånn grov, men i den tida jeg vokste opp, og kanskje generasjonen før meg, de måtte være harde folk for å kunne takle den harde virkeligheten og de levekårene som var i den tida. Da tenker jeg sånn som faren min som var født i 1916 og generasjonen før der. Det var liksom harde tider, og da var jakt og fangst en viktig. Og så var det jo vanlige begreper, sånn som det her var ikke, det kalles jo for rihte det her. Og det som er åta som du setter fast opp på den tungen, den blir kalt for rihtasekti. Men så var det også en veldig, altså det var ikke, altså sekti det er jo nok åte, og det er jo ikke det beste kjøttet som blir brukt til åte. Og det kunne være også sånn at hvis svigermor ikke var helt fornøyd med svigerdattera, så kunne det komme sånn der at ja, altså hun er ikke egnet til annet enn rihtasekti. Så det kunne være veldig nedlatende sånn, med tanke på tilbake til fangst og jegermiljøet. Så det var brutale tider den tida der. Så det var et fangstredskap som ble brukt. Så har vi en del revesakser og målsakser, og så har vi noe fløteutstyr som var vanlig også her i Karasjok, hvor det var mye tømmerdrift i sin tid. Så har vi tysk avdeling her. Tysk hjelm, patron, og så feltflaske og feltspade. Og så har jeg funnet de her detaljene. Den trakta oljekanna, et forlatt tysk bil som var borti Nesset her, som ble brukt den ble brukt i forbindelse med, det var et sagbruk som overtok området. De tok over en av de tyske bilene, og den ble brukt. Altså på det sagbruket. Så er det en del verktøy som man har vært nødt til å lage. Du ser, her er noe forskjellige verktøy som er til forskjellige. Det er litt sånn, vi har ikke verktøybutikk, så det er litt langt også her til en verktøybutikk. Og her ser du en stor fastnøkkel, den er på 71 millimeter. Sånn at man er litt sånn, du er nødt til å være litt sånn tusenkunstner for å kunne overleve på innlandet med tanke på de knappe ressurser og ikke så lett tilgang på at du kan få kjøpt ting og tang. Så mye av det, du er nødt til å lage det, eller få noen til å hjelpe deg til å lage det. Og så har vi en del, hvis vi skal gå tilbake til de detaljene, har jo en annen samling også her som er litt interessant. Ja, men tilbake til 1986, jeg var jo 20 år i den tida. Og det er jo ikke så lenge siden, langt under 30 år det der. Så oppdaget jeg at det var, bordmodeller var jo også noe som var veldig interessant. For i den tida når maskinparken tok seg opp i omgivelsene rundt omkring i bygdene våre. Og vi hadde jo et maskinlag etter krigsårene hvor folk hadde engasjert seg og samlet penger til maskinlag og kjøpt inn utstyr, bulldosere for å lage til innmark og sånt. Og vi hadde flere av de herrene som var kjente aktører, blant annet Jon Svineng.
han var jo en av de som var aktørene i det her. Og så var jo, altså historien, vi hadde jo, når jeg jobbet som tømrer i sin tid, for jeg har jo tømrerbakgrunn, altså jeg har utdannet meg til tømrer. Og har jo har vært litt opptatt av sånn håndverk av tre og sånt, og det er jo sånn som, det her er jo en del av sånn som man kunne hvis man fant en rikhul i forbindelse med elgjakt, at man tok vare på den og tørska den. Men jeg tok ikke og kokte den, så jeg fikk samme problem som bestefaren min. Fikk en sprekk der, men den har nå funket for det, så. Men så var det her, når vi jobbet hos det byggefirmaet hvor så vi brukte en sånn entreprenør, maskinentreprenør, og det var Tormod Svineng. Og han hadde jo hjullaster og gravemaskin, og i den tida så var det ikke så ukjent å ha sånn, Åkermann var jo veldig sånn, det var liksom i den tida, det var jo kjempebra merke. Og så var det jo BM Volvo, det var også et merke som var veldig sånn attraktivt. Jeg har tatt noen av de modellene, jeg har lånt dem bort til barna mine og deres venner. Så de er litt sånn slitt, du ser jo at det er mye slark i det. Så, men jeg har tatt dem for å vise det at jeg har litt sånn som Iverjoks bruker å si, at kunst, det er liksom sånn brukskunst, det skal liksom gå naturlig av. Altså det er liksom, ting skal kunne forfalle. Og jeg tenker også i den samme banen at du ser at det er ikke frontruter på det her, men den er fremdeles som barn kan bruke og leke med. Og det er et attraktivt skuff hjemme i stua hvor vi har de her lekene liggende. Men en liten artig detalj eller historie bak den her. Jeg hadde en eneste sønn i familien. Vi har jo 4 barn, 3 døtre og en sønn. Og han hadde jo fått låne de her, eller til odeleie, at han kunne bruke dem. Men du vet, som barn, så når man blir lei av å koble, du har jo forskjellige redskaper, palle, gafler, brøyter, skjær, så blir du lei av det der å koble til. Og så var det en dag at det var juletider, og det passer jo også godt i denne sammenhengen. At vi pynte jo til med juledekorasjoner og telys, vi hadde koselig stua, og guttene nå leker der, og det er gjerne de plastdetaljene som på en sånn redskapsfeste. Ja, han kjørte den opp tidlig, så han tok noe fyr, og han visste ikke helt. Han stakk det ned en kaffekopp også, men så var jo det ødelagt. Det var ikke, kunne ikke hefte noe i det der. Så, nei, problemet var, altså det var ikke annet enn å lage ny, og det brukte jeg lagd av aluminium. Og den er ganske detaljert, og den er funksjonell sånn sett i den sammenheng, at man kan faktisk, men det eneste at du må bruke en splint for å feste, men det var ikke noe problem det. Altså så lenge man kunne bruke den til leking, så var det var helt super, det var ikke noe galt. Den var funksjonell for det, man kunne både skrape og ja, så det var. Men så tilbake til den tida. Tormod hadde jo en del maskiner som, du ser for eksempel denne gravemaskinen. Det er en standardversjon med kort bom. Men Tormod hadde jo en maskin som han hadde, det var jo med lang stikke. Og det er helt identisk den som er her. Så jeg måtte lage en sånn her med lang stikke. Du ser at den er atskillig lengre hvis du sammenligner det med. Det er jo stor forskjell på den og den der. Og grunnen til at det var at du kunne grave mye dypere grøfter. Så nå var en av de, og så måtte jo selvfølgelig, det rotorlampa måtte jo lages, og det var noe sånn knuste refleksglass fra en Saab 96 som broderen hadde. Så jeg brukte det også, borret hølet og så spikket til et treverk. Ja, men tiden gikk, og folk kommer på firmaene, står bedre til fot, og han kjøpte seg en ny maskin. Ja, så
Og nå hadde han avansert. Nå hadde han kjøpt sånn her med leddabom, med rototilt. Og det problemet mitt var jo det at du får ikke kjøpt sånn her detaljerte redskaper. Så sier jeg til Tormod at du, er det greit for deg at jeg stikker innom SVS og så tar bilder av denne maskinen din? Ja, hvorfor da? Jeg må ta bilder av det, for jeg må lage en sånn her med leddabom, for du får ikke kjøpt det på butikken. Så jeg visste den som han hadde. Så han var litt imponert over at den samlingen jeg har av de bordmodellene. Så tok jeg på mål av den skuffla, for han hadde en helt identisk skuffle, og det er rototilt. Og jeg husker han brukte det, var imponert over den ferdigheten han hadde å betjene den. Den kom jo helt tett inn til husvegger og fylte, det var ikke noe problemer, og jeg var helt imponert. Så jeg måtte lage en identisk modell som Tormod hadde. Så han spør nå meg om han kunne få kjøpe den der. Han sier, men det blir såpass dyrt at det bruker minst en uke på å lage de her detaljene, for at det kan være at det er en halv millimeter feil med borringer, så står bommen helt skjev, så da er det bare å forkaste og lage en ny av aluminium. Så det har gått mange timer på å lage sånne detaljer. Så det også, så var jo, han kjøpte nå mye nye utstyr, og det var gjerne, det skulle være lange pallegafler for at du skulle kunne løfte containere. Og så var det jo, og så var det noe, en detalj så her som i den tida så var jo Gjerstad var jo en hovedleverandør til maskinentreprenørene. Det var den type skuffler. Og jeg har en artig historie. Jeg har en, hva jeg skal si, 2,5-3-menning for at mora hans er søskenbarnet mitt. Så jeg kaller han for 2,5-menning. Jeg har en artig historie om han, og den minnes av og til, men det er ikke så ofte. Han jobbet jo hos Alfred Rasmus. Han var jo kjent entreprenør i Karasjok, som han ble kalt for Partalafa. Og han hadde 2,5-menningen min jobbet hos han. Og så de hadde hatt et boligområde de hadde anlagt, og så var det slutt på jobben. Det var ikke mye, så han ble permittert. Så treffer jeg han på bygda i Karasjok. Sier nå, har du sen matpaust 1:30? Nei, nå er den ferdig, for han er permittert, så han har ikke mer å gjøre. Ja, så sier han at hvis ikke jeg har noe sånn jobb som han kunne ha, så skulle han ha takket ja til det. Sier han, men ja, kanskje jeg har noe til deg. Ja, hva da? Sier du, vet du hva, jeg holder på å lage en sånn Gjerstad-skuffe hjemme. Jeg hadde nettopp sveist fast de herrene, eller punktsveisa de herrene med vanlig sånn pinnapparat. Og det er jo vanligvis, det er 2 millimeter plater, men for at de ikke skal være så tunge på de herrene redskapsbærerne, så må de jo files ned til ønsket tykkelse etter at de har sveist den fast. Ja, så sier jeg til han at, ja, du vet hva, jeg holder på med en Gjerstad-skuffe hjemme. Ja, hvor er du kommet langt med den, spør han. For han behersker også litt sveiseteknikk og sånn. Ja, så sier jeg at, ja, jeg har ikke sveist fast de her festene på det der redskapsfestet, så nå er det ikke så mye, det er litt sånn fin puss og sliping og sånt. Og så, ja, nei, men han kan gjerne komme innom i morgen. Ja, sier jeg, kom nå innom i morgen, men kom nå ikke sånn 7-8-tida, det blir for tidlig. Kom nå sånn i 9-tida. Ja, men det passer han utmerket. Så han stilte den opp 8:15 var han der. Og jeg følger jo spent med han. Vi bodde jo tett vis-à-vis Samelandssenter, eller gamle gjestgivere. Så der er det ikke så stor tomt. Og så var det bitte litt avlangt uthus. Du hadde jo
utedass helt i enden, og så hadde du vedbod i midten der, og så hadde du en sånn der uthus. Så det var sånn lang, sånn avlang uthus. Og jeg husker han kjørte inn på tunet der, og så kikket han seg rundt. Hvor i alle dager er det Alvin holder på å sveise den hjerteskuffla, for den er jo ganske stor. Den er jo 2,5 meter bred, eller 2,30 på de andre, de lettere utgaver. Hvor i alle dager er det uthuset? Hvordan skal han få det ut? Du må jo rive hele bygget for å få ut det der. Det kunne han ikke skjønne. Så han stod 5 sekunder på tunet, der så kommer han inn. Og så, ja, som sagt så gjort, vet du, han god dag, og han satt seg der ved bordet og serverte kaffe og pratet litt om det her att og fremme der oppdraget. Og så sa han, men tilbake til den skuffla, så jeg synes jeg ferdig å se på den. Og vi gikk jo ned, altså han var jo på tur ut, så nei, kom nå først, vi går ned, det er ikke dit vi skal, følge på her. Ja, han tok av seg skoene igjen, og så ned i kjelleren. Og det første han møter ned i hallen, der er det 2 hyller med bordmodeller, sånn, der er både trailere, semitrailer, lastebiler og massevis av anleggsmaskiner. Så han får seg litt nesten sånn at man tror om det der er sånn modellgreier og sånt. Men så går vi inn på den innerste rommet, hvor jeg har det arbeidsbenken med fræseren og alt mulig, og masse små borer og adaptere til de bormaskinene. Og da ser han den hjerteskuffla, og sier at her er det den skuffla til L70 som jeg holder på. Når han ble målløs i 3 til 5 sekunder. Han visste ikke hva han skulle si, for han bor jo 15 kilometer her nedover på finsk side. Han har kjørt 3 mil til Karasjok, og så må han kjøre 3 mil tilbake, så han har kjørt 6 timer bare tull, bare for å se på hobbyen til Alvin. Nei, han var helt målløs, men han var fascinert av den samlingen, for det har vel mellom 170 eller 190 eller noe sånt av de bordmodellene. Så jeg vet ikke, jeg må nesten bygge meg et eget hus til de bordmodellene. Så det er så mye, jeg har hatt det med en gang i huset, det er så mye å holde styr på, for alt det her støver jo ned, så det skal jo støvsuges og pusses. Det er akkurat sånn som de her idrettsutøverne, de her den her pokalsamlingen. For at det skal skinne, så må det gås over med sølvpuss. Så jeg har også det samme problemet med det her. Hvis det her blir stilt ut, så støves det ned, at det skal jo pusses. Nei, det er utfordrende i seg selv. Så det er noe, her har du samlingen min, så har, om man kan kalle det for hoarding eller hva, men vi har nå vel alle våre lidenskapelige interesse. Noen har samlet på gamle traktorer, og så har du jo de her som har fotball, og så er jo masse frimerksamlinger, postkort, så her er min samling.